Ja, hej, god morgen dit. Jeg heter Karl Johan, Johansøyren. Ja, som Johan sier, så skal jeg ta seg synder om mindre etla typer ur Gamla testamentet. Altså, året typer, her brukar vi helt øverst alltid i fargen. Året er opprunnelig latunst, typos, og det mestjer et avtrykk. Hvis du får gengande etter sanden, så kommer spårene til å standa i sanden. Og til spårene, det er typer av tøynen fot. Det vil si at du sørst her er jo gynntsjonker. Så det er en type. Nå er det tannlagt, og vi bruker ikke ordet typer, men et avtrykk, vi tenker en avtrykk av nøkron, så har han en type, og så støyper det ut, og så har han en antitype. Vi bruker den ikke akkurat her i årene, men det er det. Så Bibelen tar seg om typer og antityper. Nå har i samband vi trobøtene, så vil jeg ta seg om Luther, og det vil jeg ta seg om en som gjør det arbeidet så latt for Luther. Det var i alt landsmauren hans her, som en 100 år frem og undan, har oppfunnet prentlistene. Først ser man skrive i år for år, men Gutenberg, Johan Gutenberg, han fann på noe helt genialt. Han tog alt av blodje og skær bokstavene ut, så der vent og spelsventar. Så gjør han en rikve av alle bokstavene i alfabeten, og han måtte ha den. Og i fargen så måtte man sikkert ha nek A og jeg vet ikke hva. I og M og sånne. Så han gjør det en rikva bokstav. Så har han en ramme. Så tok han, jeg hadde av pinsett, typene, det var typene som han hadde gjort. Så tok han typene og sette det her, bokstav for bokstav, og i en ramme, så det har en hele syjo av en bok. Men så skulle du kjenne typene, kjenne bokstavene, spilsvende. Og så setter han det. Da er så rammen var fyllt ut, så ble sverstakker da, eller det før, ja. Og så ble hun trusten i da. Og så kom antitypen av standen nere av papiren. Og nå vendte hun rett. Så det er det. Og det som fikk oss vite, det var typografer. Det har vi nesten ikke brukt langt til typografer. Nå har teltene i utidje. Men det var da jeg leste nere, det var det et størst fagfele, typografernes fagforbund, som er øyelig valgt, der hadde alle pressene. Politikerne var pura prystivner, hvis her får verskfall, så fikk det ikke. Stoppet ikke ut i båtskapen. Men teltene er jo i utidje. Alt av det her. Men hadde en myndig av hva en type er. Det vil si at vi har typer, og det er så iversett i Nødja testamentet som firemynd og som skudje. Så er det en skugga flyter seg, så veist du her er onker som flyter seg. Det er en type. Og han sier mynd og skugga, tar seg han om Nødja testamentet. Loven til dem sånn, er bare skudje er vi noen kommande gåa. Ikke sanna mynd tarra. Og så bruker Victor året ui mynd, han sier i Hebreerbrevet 9.
det er uimynd inntil tøyen og nu er. Antitypa, det her var vi i Hebreabrevet 24. Her sier Hebreabrevet, «Tøy Kristus for ikke inn i halvdom som gjørter vi hånden, og best her sier Victor, mynd, her stender antitypa av hinn og sanna. Og det vil si at Moses fer en typo, så ger han en antitypo som tabernakle. Men så sier Hebreabrevet, det allikevel ikke det ratta. Det bare en mynd, det bare en modell av det ratta, det himmelska. Og Peter tåsar om han sier om flåene og ørskjene, og han sier det en avmynd. Dåperen avmynd, dåperen en avmynd. Han lyser det som får fram vi vujade i ørskjene. Ja. En som vil hava sånne profetier i Gamla testamentet, som viser at Gamla testamentet det God som skriver. Og ta inn vi sutja fer at han fer, vi har sånne oppfyllt profetier ur Gamla testamentet. Så vet vi at så ikke mennesker som har gjort det. Hvor skulle de flere 100 år fra skriva om neka? Og det vi leser om at profetene der visste du ikke hvem det altså det var avlagt her. Jeg må skrive det her. Men hva det jeg skriver? Jeg vet ikke hva det handler om. Det var lettere av andan å skrive. På samme måte jo typene i Gamla testamentet. Som jeg nevnte, hvis du kommer om man er sant, og du sørst fødda fet, så kan du gusje sige, her hever onker djinj. Og man kan, til hver måte lettere jeg finner til antitypen, da du hever modellet. Men jeg får skrive flere 100 år framan undan om typerna, skuggan av tøy. Tid heter Guds bok. Og Gamla testamentet, de får nek gypris-handleikar. Det ikke hadde så nek inn i det at lese Gamla testamentet. De får en nek djupare sannleikar. Han vil nek bedre forklare over. Da er det så særst antityperna i Nya testamentet. Her forskjellige detaljer, småloter, som kanskje du ikke særst beinleis i Nya testamentet, men det her og det her. Tid, typer, mynter, det kunne være personer, til dømes Adam en mynd, Abraham og Sara og Ismael reiste en mynd, og Isak, Moses, Joshua, David, Samuel, nekva sånne mynter. Men så kan det eisne være hendinger som typer, som mynter av nøkron. Vi leser i Korintiarbrevnen, skriver Paulus, ferien av jøkken øyemørsene og alt det som Taima møtte her, og sier han i 12. kapitlet i 4. Korintbrevet, hetta hentet her som firedøme, som typos, som typer. Hetta hentet her som firedøme. Det ikke alt ferien jøkken til lunch å lese alt og i 40 årene, det nei og tjokkene å lese, det blir ikke som du vilt, men alt som får fram her typer, fotaspår av nøkron som
vi får åpenbara i Nya testament. Noa, Ørsten, eller hendingen vi tar i tilgang til Noa, det eisen typer, og ta i dess angelen, Jack og Jøkken og Egyptaland, til eisne hendingar, til eisne typer mynter. Og kletteren, og til hendingene vi vidjande kletteren og den tilgangen her, eisne typer. Og til vi kåpar ormen og så. Men så det eisne ting, beinleis ting som typer. Forhenge i tempelen, forhenge i tabernaklen. Det en type av noen helt øre. Det tjukka forhenge her. Det har en sannleik i seg. Og vi får, du sett at man kommer å høre sinten nærmere om det. Men vi vet at det heilige i tabernaklen, og så kom forhenge. Så innenfor her bor god, her var trån av gods. Her slår folk ikke inn. Det kom og bare høyespressen ene fra Måre kom, slapp inn her. Og de utenfor, de så ikke her inn, så det var forheng for. Så kommer vi til Hebreerbrevet, at det forhenget, det var like om Kristus her. Innanför vær god. Og forhenget, da han døde, så skrattene i forhenget. Ja. Nå har vi nevnt personer, det kan hendingar, og så har vi sagt ting, altså vatten og lete, og i forgæren, her så vatten rensner og lete. Eisne er ting som en type av nøkron øron. Og kjølt offerlampe, og vi så kunne det her var sånn geografisk, så som Jordan Aien en type, og bøyer som Jerusalem, det en type, det her var en bådskap. Så kunne det være stånar, som var typer, prestadøme, alt det her vi vujande fire skipene, prestadøme, den ståneren som prestadøme, eisen en type av nøkron verilige. Og så kunne det være hatøyer som eisen var. Ja, så nu halte jeg at vi har tått seg synder om hva en type er. Så kanskje vi bare begynner vi å ta som akkurat av typen. Vi begynner vi Adam. Da vi leser i 5. kapittel, i 1. Mosebok, så leser vi «Hetta atterbok Adams, han dagen god skapte menneskene». Det da god skapte personen Adam. Ta var vit at mennesker var ui Adam. Enda Eva kom seg til, men hun kom eisen ur Adam. Så da god skapte Adam, da skapte han mennesker. Og året Adam mestjer attarfeir. Han attarfeir okkar aldra. Han høtte av allare menneskeattene. Og det vil si at lagna tja Adam vil eisne lagna okkara. Så vi jo i lenten ansvara. Så ta i Adam fall. Ta fall ödlatten. Vi öll kommen ur lenten hansara, og
vi fotlo vi okkara attar fægir. Vi høtte noen av atten. Og Gud så alle attene fallene. Og vi leser i Korintherbrevet at öll dødja ui Adam. Vi til støvåkere. Öll dødja ui Adam. Og støvan var vannleis. Men så da vi kom ut i Nødtjastamentet, så møter vi antitypene. Og det hin settne Adam. Vi har den fyrre Adam. Ødlatten i honom. Du får en nødtjan Adam. Ikke den neste. Så det vil det innebåre at så kom den 3 og 4. Men den settne, det bare 2. Og så leser vi her i 4. Korinthbrevet. Tui eins og öll dodja ui Adam. Skulle eisni öll vera gjørd livande ui Kristus. Det vil si, öll som blir født, det måtte öll føast. Han måtte få bøtten, det måtte føast. Og arva og hansara. Deia. Öll døy. Så kommer en nødtjur attarfæg som eitur den settene Adam. Han fer eisne bøtten. Öll teg som han fægir at, teg må føast. Og her leser vi til Johannes, så mongon som tåk og imot honom gav han mått at kallast bøttengods. Det bøttengods. Og så sier han, de født. Lukka som Adams må føast. Så det settene Adam, de som skulle arva og få til liv som han hever, de må føast. De født. Ikke av blåve som bøten Adam sier. Jeg helter av holdsvilja, helter ikke av mansvilja, men av god. En så lagna Adams gjørdest lagna tja ötlun bøtnun hansara. Såleis gjerst lagna og luiv, hin settna Adams, luiv okkara. Og det evet luiv. Adam ein typa, og Kristus antitypa. Så da har vi fått et ting, og du tar et klei. Ta i god skapte Adam, og så tog Evo ur henne, ur honom. Og teist. Jeg vet ikke hvordan det har sett ut. Jeg bare umynte meg at det ikke var nært. Knapt jeg nå suttet det, vi er nært. Hvor hadde det skjedd det? Jeg tykker at jeg hadde en dårlig. Alla var synta, og de må fattes, de manglar en dårlig. Og de standa fullkomlige nært. En dårlig som holdte deg. Og det kom opp for dem. Og de begynner å renne undan, og så begynner de at teka det store fikbløyene og prøve å seima rundan om seg. Det gjaldt jo alt ikke, så renner de at han fyrir en store via bol og gøyma seg. God fægeren som elskar deg, platt jeg komme nyer til det her, det var svæler. Og nå kommer han, og
Han vet. Själv han visste han det. Och han plötsligt att spyrja Adam vad är det men han ville ha en jotta från Adam. Adam, vad är det? Og han tar spurning får vi dødt. Og så det han kommer vi en jotta. Men hon ekvelig utlent. Da han lever og forklare, så det veldig kan god som i skilten at han hei givet om denne kånen. Og det var jo ikke sagt at menn ikke kan bo her til å gjøre kånen fram ved skiltene. Men dette var det. Hva gjør så godt i nøyesøyne? Adam ser hva god gjør. Han teker et djør som ikke er sinta. Og han gjør just. Adam ser at god dreper dette djør. Han ser at god fletter det. Han teker skinnet av det. Og han klæger teg i skinnet. Det er mest til. De var hjelpersleis fortapt. Hadde mist fatta oss, mangla og dårdgods. De rønte å gjøre noe, men det er bare fann ut det, det hjelpte ikke. Det er god som teker sti, og god kladde deg. Så er det eisende. God så okkara fortapt og støv, og han elskar okkon, og han gav. Det var han som tek sti til å djeva. Og han gav sånnsøyn i en einbarn. Og så er det vi leser at han var sartur for brott okkara. Han var såra for miskyr okkara. Og straffen, det var Adam klar i at det her lampet, eller veksel, eller hva det var, hadde ikke oppebåret det er viffer som det er. Det er som i årsøkjen til det. Han var sartur for brott okkara. Han var såra for miskyr okkara. Straffen var løgt av han, så vi skulle ha fri, og vi sa en hans og vid grøtt. Og det stendte, det var vilje herrens at såra han. Det var, da synden var kommet, så var det vilje gods at lampe, eller vekkeren, eller hva det er, vil dripe. Dette gjør han ved sin eneste son, en barnas son. Jesaja sier, og jeg tror eller 5, han sier, jeg gledest større i herren, salmoen fegnast og gode moen. Hvor? Så han har lært meg ui. God har lært meg ui. Bona rattvisner. Og i kappa, bona frelsner, og i kappa rattvisner hever han sveipa med. Det vil si, en så Adam kunne standa nu, klattur, syndenar fjaltar, klattur i einon avsekon offergjøre. Såleis vit kløtt og kappa og bona frelsenar og kappa rattvisnar. Men han måtte dodja. Tog det at Jesus forteller om at soner, kongasoner skal ha brittleip giftast, og så var boi en brittleip. Så det en som sier, og han bytte sjálfur brittleipsklein, altså man har vært valgt sikna, ikke konefolkene går sier av en boi, eller hva var det?
Det pjøskusser ikke skal det være blått, skal det være gult. Altså, de finner å vite hva det er. De finner å gjøre svært, for å gjøre det her. Så, men her var en, minnes jeg, som sier, nei, mine klær er no go. Så er det at kongen kommer og møter en og så sitter i sin egna figobløven, mynda det er Adam. Og han sier, hvordan er du kom inn her? Her er en feil renter. Han vil så leiter adir. Til vid kladd i bona frelsene, i kappa rattvisene. Då det har man hva en mynd en type Ja. Ørske, noe ørsk. Hon er full av mynden og typen om Herren Jesus Kristus. Peter sier i 4 breven 3 kapittel, Kristus døye jo eisne einafer for synder, rattviser for avrattvis, for at han kunne leie okken til god. Han lei deian og i holden om med hver gjør det livet i andan. Og så sier han, vers 20, og ta i lengt med å gå spuja i av døv og nøva, med en ørskjen vær smuja. Ui henne var nekrar, fåar, 8, svaler, frelstar, tjøknon. Her stender nok vi tjøknon, men det er jo bedre enn det stod. Tjøknon, frelstar, og tjøknon vattnet, hadde rørende 21. Nei, 20. Tjøknon. Det blir frelstar, tjøknon vattnet. Som nu eisene frelser tikkun og i avmynd etter antitypen døpen. Det som Paulus her, nei, det som Peter her sier, det at det kommer en dømer og de som skal bjerkast. Øtnar vekker for å reka øtl lykke harst. De som skal bjerkast, de må fære inn i ørskjene. Og det er det de gjør. Øtnar vekker rakte akkurat lykke harst. Og lykke er regn og årfør og alt av ørskjene som alt annet. Men de som var i ørskjene, og tog det det stender at han som ui Jesu Kristi. Her det ikke fordøming. Og så får han på om du skal gjøre henne såleis, disse ørskene, så skal du bika henne, begge innan og 8. Så kjenner bika. Kjenner du bik? Kjenner ikke bik, nei, men bik mest lukt, altså rennande, flåtande asfalt. Altså tan vätan som i asfalt, det flåtande. Så kommer man anna ui. Så det kör hållt. Du ska bika henne. Och det har vi sagt att det här året som blir brukt om bik, koffer eller kaffer, det blir ærastande brukt om båt. Vi leser om at særligt han som særligt David, han citerat atter Paulus i Rombran, særligt han som misbrotten er fyrirgiven, og synden fjaltar tja. Og vi leser om båt. Ta der, i gamla testamentet, ta blir
ta blir sintnar fjaltar vid en båt och ta blå. Men det var stadigvæk her, altså. Men Gud sa det ikke, men han sa blå. Og han båt for synder okkara, det sa vi. Han båt for synder okkara. I gamla testamentet ta i der skulle få firegjeving og få så var det såleis at de kom og gjort av sånne synder og løtt ut her og høtt i offerdrøsene så ble offeret drypet og så var blåvet, det ble slett av altar. Det var båt. Det ble fjalt. Syndene var fjalt der under blåven. Men vi vet at blå, sier Hebreabrev, av bukken og tarvon, det kan ikke tega bort til synder. En dag stender Johannes Støyparen ut i øyemørsene. Ser han, hikk, sier han, lampgods som teker bort synd heimsins. Den bådskapen er aldri vi har hørt for. Det er bådskapen om å fjalla. Hva står? En av dem måtte, alt det som var fjallt, en av dem måtte det betales, gjaltast. Hikk, lampgods som teker bort ur synd heimsins. Gode sett han, etter at Gode hei av tål, vi vannkundleikan, og så har jeg sett Kristus fram som nøyeste, og vi ble i hans her. Hver han rindar alla syndene. Ja. Ta jeg syner kåra tar sier Salme 8 fors. Og det er profetisk en type av Golgata. Djup råpar av djup, ta i fossar tøyner dona. Alt brimtøyt og allar bildjertøyner letja ivor med. Og Isaiah sier, tror jeg, tungkvile vreietøyne og amar alla bildjertøyner last jo letja ivor med. Så er det ørstena. Alt øtnar vekre rakte ørstena. Som Kristus. Tror jeg at Jesus sier, jeg har en døp av døpter vi, og jeg vil yngste at det var ivesteg, men jeg har en døp. Og det var den døperen som Ørsten, hun ble døpt under vreiet dømen Guds. Og tog bjørna mennesker kom til munn. Og alt det som ui mer her skal vreie Guds ikke reka. Tog hon har rakt Ørstena som Kristus. Vi vil gjerne Ørstene. Man kan si, hvor skal det være tja Noah å være innenfor her, og han boet i 120 år, bådskapen, og ikke noe bare flett og wow. Hvor skal det være? Ta i det verilige Jack opp for heimen. Ja, men det er som han sier. Og det er benka og benka og benka og røpt og skrutja utenfor. Kanst du ikke kjenne meg granne kjøter? Kanst du ikke lete opp? Nei, jeg kan ikke noe. Så det er Gud som har lett etter. Gud til lett etter. Det som var i Ørskene, det var trygg. Og det som var utenfor, det var glede i. Vi kunne teka offring Isaks, en vøker mynd av, feiren offrar sonen. Og soneren, som alder vid tikkon,
Og papen var vel eldre enn jeg. Jeg har lite gjørst vi tikkon dronjer, hvis det var nekka luknande som. Men Isak legger seg av altar, sjálvboi. En mynd av Kristus som offrar seg sjálvan. Og at gjera vilja tøyn, sier han vi færsøyn. Det til innkjømmet. Villut offer. Her nekva mindre, så gjør det en vekk standa fastan her. Av Golgata var ikke vekkrur. Men her som fører noen, Isak og Abraham, var en vekkrur. En grøg av mynd av en steggang og offre. Vekkren var her tilfeldigvis for åkna sutja. Han som ikke har vi nekket å gjøre, han vil lagt til å en mynd av en type av steggang og offre. Tøyen renner skjøtt, og jeg halte at jeg får teka Josef er under mynd, påskalampe. Her sier Herren til oss en nottene at han tutsjende plavan skulle reka. Han sier, til til samkom og Israel, så sier, han tutsjende og i hese måneder skal hver husbøn til tega et lamp for hvert hus. Påskalampe, det er en type av Kristi endur løsande offre. Og det var flere krøv som var stittet litt av. De skulle teka det, og så skulle de ha det standande her under hva det er. Og det er kvann det jeg ikke kanna. Det var ikke noe tikkende ser seg for seg så inn en gang, men hikker etter hodnen, og man hikker etter beinen, man hikker etter ødlån. Så det kanna, og jeg er fyra det er. Kvann det kanna. Så det må ikke brek være vi, sånn som vi slår fra. Herren Jesus ble rønter, ikke bare fyra det er. Han ble rønter i 33 år, og det helt intensa rønten får fram 40 det er. 18 år, han var uthungret av. Men her var ikke. Han er mynd av. Og så leser vi her vi gjør at alt samkommer skal komme og drepe det om solseter. Og så det smyrja blå, ja. Ta det så gjørs det og blå var at han her, så sier Herre, nå skal du sette deg og njøte lampe. Ja, men er det rævlig nått? Hvis de lyder av meg, så setter de deg ned og har samfunnet av hver annan og njøte og tåsa om dette lampe som døye 4 tikkene. Jeg hadde jeg fortalt jeg leiper, jeg kunne ta som kletten, men det er så øyne nekvar. Det er alltid sånne typer, og derfor er det ikke gjort noe det. Men hvis du nå tenker båter der, den ene fra året slapp høvespresteren inn for henne. Jeg hadde Josefos som skriver at det var så øtte av høvespresten og at heimen, da han skulle være inn for henne. Du anker hver deier her, leser jeg kapitlet fra måneden. Så sier han, tar høtt og en enda av honom. Skulle det hente han ikke kom ut etter. Så kom du der, hala han ut ut der, og ikke kom du være inn. Så alvorlig var vi i skiftene. Men så skal han teka. Han skulle teka en tarv, og så skulle høvespresteren, heter Einar Mare, så skal han gjøre syntesyner i tarven, så skal han selv drepe tarven, og så skal han fære vid blåven
og sletta av altare og för in vid blåen och slätter här in i alla halsdomen. Han var en sintig personer. Det hanta typan här hever onka antityp i Kristus. Han vær, hon tørva ikke det, han vær hin fullkomne. Så vi kommer beina vil ta nasta. Da han nu er gjørst offra 4 se rensa. Nu er han fører 4 agenga i forbøn 4 folk. Og her stendur at vi skal teka 2 bukkar 4 folk. Ein til syndoffer, og så en til Asael. Så sier han, du skal han skal letja, ja, så skal han teka blået her, ja, det har vi lyst, ja, eller, så stender det, ta i han i livet vi heter, gjør blå for seg sjølvan. Så skal Aaron letja boar hender og hødd hins livande boks, og jotta iver hånden alla miskjer og israelsmanna, og öll lovbrott herra, alla synder herra. Han skal letja alt av hødd boksens, og så han leta mann som stendte reier leta. Nei, ja, men han skal drepa butchen, og det stendte alt folket skulle komme vi butchen. Og det var det alt folket røpte, høversprester og atler, alt folket kravde at han var dripen. Alt folket stod at han fyrer at Herre Jesus var offra over. Og så skal han drepa butchen, og skal være et syndoffer i folket, bera blå hans her innom forhenge, og gjøre vi til som han gjør det i tarven som han offrer for sjålen. Så skal han gjøre bød for i helgedomen, og rense han fra oranskene og fra ødel lovbråten. Og da så kommer ut etter, vet du hva han tar gjør? Da teker han hin butchen. Så teker han blåi av de 4 butchen. Og sletter til å hente her sedna butchen. Og så blir det sånn sedne bukkeren leiter ut i øyemørsene. Han omgant du fann heimater. Typen her måtte være tvær for jeg kunne oppfylle. Du tar den 4 var deg, ja, så kunne han ikke fære ut i øyemørsene. Så vi måtte ha 2 bukkar. Men Kristus, som er antitypen av bæge syndabutchen, han eisne antitypen av de livande butchen som ble leiter ut til Asael. Han hever tekur bort syndina som estre fra vestre, der fjerst fra mer. Han rinta i skuldarbrev, neltet opp av kross. Men han rensar reisen, han teker reisen syndina bort. Og det det samme vi hesen av bødar denon, syndor. Lukas skal enda tenke det senere, jeg kunne bli videre, det holdt rush, men minst alene. Ta jeg var spedalskur, Lukas nevner det. Ta jeg var spedalskur, og jeg vet ikke om det er nærkant det hendte, men da Jesus gikk her, da blir det grønt. Vi leser ikke nærkant hending hver, men det stender gosse, skulle det ta hent at onker som var spedalskur ble grønter. Så skal han teka 2 fuglar som offer for seg. Så skal presteren teka fuglen, kippan,
og leta blåe renna nyer i et uilet. Nu dør ein fire inspidalska. Så jeg skal han teka den setna fuglen, dippa han nyer i blåe, og så skal han släppa fuglen. Det är fantastiskt. Hvor skulle det uthugsa hesar typerna? Vi kunna nu skjuta antityperna. Du nu skjuta vi det. Her venter det gussier spekelvent om mer enn det. Må Herren signa deg om. At de får karlaga til årgods og skjuta gussi er metalliga rukt. Årgods og at det er god sjálvor som fører pennen og i gamle testamentet. Tid, jeg halte bødardegen til dømes det. Vi tar tveim bukkene, og vi tveim fuklene vi vursaspla. Få det ikke en lykkes mennesken der utdypa sannleikan om firegjeving vi blåe, men eisne er synden oppreist. Fukleren, han flyr en mynd av oppreist. Den deie fuglen kunne ikke være flikkvater. Du måtte en annan fugler til, men en mynd av fuglene. Den spedalske kunne det gledest. Det gjør fullt bød for synden mine. Synden er båren borster. Må ha en signating for slutt. Takk for det.